Det er systematiske forskjeller i skoleresultater mellom landsdeler og kommuner, mellom skoler og elever. Å begynne på skolen er nesten som å kjøpe et flakslodd. Fremtiden til elevene avgjøres i alt for stor grad av hvilken skole man begynner på, hvilken kommune og fylke man bor i, eller hvilken utdanning foreldrene har. Sånn kan vi ikke ha det. Høyre vil bekjempe forskjeller i skolen. Alle elever skal oppleve mestring og læring, og skolen skal gi like muligheter til alle, uavhengig av hvor i landet du bor.